Ok, så la oss si at vi har en funksjon av en variabel, og la oss bare si at den er for eksempel gitt ved x i andre. Og hvis jeg hadde nå ønsket å derivere den funksjonen, så hadde jo det vært veldig greit. Vi kan jo skrive opp hva den deriverte hadde blitt. Så hvis jeg hadde derivert den funksjonen, skriver det som f merket x, så hadde det blitt ganske greit. Den toeren går ned, og så står jeg igjen med 2 minus 1, så det blir 2 ganger x. Og hvis jeg hadde gitt den funksjonen et navn, for eksempel y, så kunne vi jo også skrive det her som dy dx. Jeg kunne jo også skrive df dx. Så har vi en funksjon av en variabel, så er det jo veldig greit når det kommer til derivasjon. Men hva hvis jeg har en funksjon av flere variabler? Så hva med for eksempel en funksjon som har to variabler? La oss si at den er gitt ved x i andre ganger y i tredje pluss x i fjerde pluss y i femte. Hva skulle jeg gjort hvis jeg ville derivere den funksjonen? Ja, da måtte vi brukt noe vi kaller for partiell derivasjon. Så vi kan skrive det. Da må vi bruke partiell derivasjon. Ok. Og når vi skal partiell derivere en funksjon, så er det første spørsmålet vi må spørre oss, hva ønsker vi å partiell derivere den med hensyn på? For det er faktisk flere måter å partiell derivere den her. Vi kan gjøre det med hensyn på x og med hensyn på y. Så hvis jeg hadde ønsket å partiell derivere den her med hensyn på x, så hadde jeg skrevet det på den måten her. Df over dx. Så hadde jeg brukt et litt annet symbol enn det vi er vant med. Og det er bare for å vise helt tydelig at nå er det snakk om en partiell derivasjon. Men utenom det så ser vi at det ser ganske likt ut. Så det her er altså den partiell deriverte av funksjonen f av x og y med hensyn på x. Hensyn på x. Og vi får tilsvarende for y. Så hvis vi går litt ned her. Så hvis jeg ville partiell derivert den her med hensyn på y, så hadde jeg skrevet det som df dy. Og da hadde det her betydd den partiell deriverte av f med hensyn på y. Kan skrive da partiell deriverte av den funksjonen f av x og y, f av x og y, med hensyn på y. Sånn som det. Og det er jo greit nok, det er jo navnet på det vi skal gjøre, men det hadde vært greit å vite akkurat hva vi skal gjøre også. Og faktisk er det veldig greit det vi skal gjøre. Hvis du skal partiell derivere med hensyn på x, så tar du den funksjonen her, og så tar du bare og ser på alt som ikke er x som en konstant. Det vil si at vi betrakter y som en konstant, og så bare deriverer vi den her som det skulle vært en funksjon av en variabel, der den variabelen er x. Og for y så hadde vi fått tilsvarende. Da hadde vi betraktet x som en konstant, og så hadde vi bare derivert den her som om det var en funksjon av en variabel, der den variabelen var y. La meg ta bare og si det en gang til. Jeg kan vise det her litt tydelig. Så en fremgangsmåte for partiell derivasjon av f av x og y, det er hvis du partiell deriverer med hensyn på x, så betrakter vi y som en konstant,
og deriverer den her med hensyn på x, som om det skulle vært en funksjon av en variabel, der det x, og tilsvarende for y. Så hvis vi bare skriver opp funksjonen her, f av x og y, det var x i andre ganger y i tredje, pluss x i fjerde, pluss y i femte. Så hvis jeg nå ønsker å regne ut for eksempel den partiellderiverte med hensyn på x, så skal jeg se på y som en konstant, så y-en tenker jeg bare nå på som et eller annet tall. Da ser vi her at det står et tall her, ganger x i andre, pluss x i fjerde, pluss et eller annet tall. Så den deriverte av x i andre, det blir jo 2x, og det tallet det må jo stå der fortsatt, så det blir 2x ganger det tallet y i tredje. Pluss deriverte av x i fjerde, det er 4x i tredje. Mens den deriverte av et tall, det er jo bare 0. Så her står det jo egentlig pluss 0, men det kan vi jo bare stryke vekk. Så vi står rett og slett igjen med 2x ganger y i tredje pluss 4x i tredje. Og det er den partiellderiverte av den funksjonen her med hensyn på x. La oss ta også med hensyn på y. Så hvis vi partiellderiverer den med hensyn på y, så ser vi her at vi har et eller annet tall, en konstant, ganger y i tredje. Så den her skal jo bare stå, og vi deriverer y i tredje. Så den treeren den går ned, så blir det ganget den konstanten, x i andre. Så blir det y oppi da i 3 minus 1, som er 2. Pluss derivert av x i fjerde, men nå ser vi jo på x i fjerde som en konstant, et tall. Så det vil si at den deriverte av det her blir jo 0. Det deriverte av et tall er 0. Pluss da den deriverte av y oppøyd i femte, det er jo 5y oppøyd i fjerde. Og der har vi rett og slett den partiellderiverte av den funksjonen her med hensyn på y. Så når vi partiellderiverer med hensyn på en eller annen variabel, så tar vi bare og betrakter alle andre variabler som konstanter. Og så deriverer vi den funksjonen som om det skulle vært en funksjon av en variabel, for eksempel x. Og vi så her på en notasjon. Det finnes også flere notasjoner. På lik linje med at det er flere måter å skrive opp et uttrykk for den deriverte, så er det også flere måter å skrive opp partiellderiversjon. Så vi har jo sett på en, det er df dx. Vi kunne også skrive det her på en litt mer kompakt form. En annen måte å skrive akkurat det samme, det å skrive f, og så en sånn liten x her. For å vise at det her er den partiellderiverte med hensyn på x. Og hvis vi hadde kalt den funksjonen her for z, for eksempel, så kunne vi også skrevet her nede at det er den partiellderiverte av z med hensyn på x. Eller da zx. Så alt det her, det er bare ulike notasjoner for akkurat det samme, den partiellderiverte av den funksjonen her med hensyn på x. Og da får vi jo tilsvarende for y. Så den partiellderiverte med hensyn på y kan vi skrive som fy, eller da den partiellderiverte av z med hensyn på y, eller rett og slett bare zy. Så vi ser jo her at de notasjonene her er jo litt mer kompakte, litt mer korte, litt mindre å skrive, mens de her er litt mer formelle da. Men det her betyr akkurat det samme. Så hvem av de her vi bruker, det spiller ingen rolle, for de betyr akkurat det samme. Den partiellderiverte av den funksjonen vår, med hensyn da på enten x eller y. Så det her var altså hvordan partiellderiverer en funksjon av flere variabler, og her så vi da på to variabler som eksempel.